Det er jo ikke, det er ikke mitt navn eller bilde av meg på thumbnailen på de videoene her. Jeg bare er her. Jeg synes du skal være på den thumbnailen, altså. Det er, jeg får jo aldri være på den thumbnailen. Hallai! Velkommen til Simpel personlighetstest-video. Kristin Jensrudin, Karoline Johansen, dere har begge tatt en personlighetstest hjemme. Ja, men hold! Folk må abonnere, dere har lært. På YouTube så må man abonnere før man kan. Ja, det var og klikk på bjella. Gjør det før dere får se videoen videre. Ja. Nå er vi gode her. YouTube! I tillegg til å abonnere på denne videoen her, så har dere tatt en personlighetstest. Ja. For dere selv, nå skal dere ta personlighetstest på vegne av den andre, for å sjekke hvor godt dere kjenner hverandre. Da setter vi i gang, da. Ja. Du finner det vanskelig å introdusere deg for andre mennesker. Jeg tror kanskje at det har endret seg litt nå når vi har rundet 30. Ja. At hun alltid har tenkt på seg selv som en person som veldig, har vært veldig lett for å introdusere seg for andre mennesker. Det har blitt vanskeligere med året. Ja, eller hun har blitt litt mer sånn lukket, kanskje ikke liksom... Gått inn i seg selv med alderen, trukket seg tilbake. Ja, litt mer. Nei, hun er ikke helt enig i det, det er hun ikke. Og så er hun ikke helt uenig. Jeg synes jo det er lett. Litt enig? Ja. Vel, dårlig start. Helt uenig! Hæ? Er det mulig? Så du mener altså at Kristin kan oppfatte seg fortsatt som veldig utadvendt, men har trekt seg litt sånn i det stille inn? Ja, men... Nå føler jeg dårlig samvittighet da, fordi du tenker... For nå har du jo sagt på kamera at Kristin Jensrudin er blitt en diva som ikke hilser på andre lenger. Nei, det har jeg ikke sagt! Faen, Karoline! Du bekymrer deg sjelden for hvordan dine handlinger påvirker andre mennesker. Det tror jeg hun bekymrer seg for. Ja? Hun er opptatt av å være et godt menneske. Åja. Er det sånn å tolke det? Hun har en plakat hjemme hvor det står «Be nice». Nei, hvorfor gjør det? Hun har en plakat hjemme hvor det står «Be nice». Det er plakatversjonen av «Home», liksom. Nei, det er en kunst. Er det ikke «Be nice» det står det? Jo, det står «Be nice». Tilbake til det du spør om. Du bekymrer deg selv på hvordan dine handlinger påvirker andre mennesker. Så jeg tror hun er litt uenig. Litt uenig? Ja. Ja. Å nei. Ja! Jo da, det er riktig det. Å fy fader! Du er ofte misunnelig på andre. Ja. Jeg ler fordi jeg vet at hun har sett ekstremt mye på Kardashian sin siste. Og det beklager Kristin, men du har sagt at du på en måte skulle ønske at du var en Kardashian. Og hvilken Kardashian? Kan du ikke bare si inn i kamera at Kristin vil være Kim Kardashian, så har vi en overskrift i videoen. Nei, ikke Kim. Hun vil ikke være Kim Kardashian, men jeg tror hun gjerne kunne tenkt seg å ha vært en Kardashian, eller kanskje en inngift av Kardashian, som etter hvert ble skilt, sånn at hun har en fot innenfor, men kan holde seg utenfor, og kan på en måte dra til landstedet sitt i Frankrike. Hun vil være Kanye West. Ja. Nei. Når Kristin sitter og ser på Kardashian, så tror jeg hun er misunnelig, så jeg sier litt enig. Vi sier litt enig. Å, shit, hva svarte jeg der, da? Se der! Nå, du er jo igjen unna hver gang! Jo, men jeg kan bli litt sjalu, altså. Hvis du gjør noe ulovlig, ville du forsøkt å komme unna med det? Nei, det tror jeg ikke, fordi hun ville følt på det og tenkt på det så mye. Redd for å havne i fengsel. Helt uenig. Helt uenig. Litt uenig. Litt uenig. Ja, ok. Ja, fordi hun er en liten rev, hva? Hm? Så bruker du bil eller noe? Kjører du deg gårde da, eller sier du ikke? Nei. Det er ikke sant. Da kunne hun kanskje kjørt videre, altså. I liksom følelsen til overhånd, så kunne hun kjørt videre. Nei. Ja, hvis han bulka en bil? Ja. Det var aldri turt. Du bærer på hemmeligheter som du ikke tør dele med noen. Vet du noe om Kristin som hun aldri har fortalt offentligheten? Offentligheten? Det er ikke akkurat som jeg har sånn veldig offentlige... Beskjed. De hemmelighetene som hun bærer på, hun tør nok å dele dem nå. Det er bare at hun der velger hun å ikke dele dem. Da. Men Kristin er en sånn person som har sånn dagbok med lås på fortsatt. Altså. Hun er sånn som fortsatt kan ha en sånn, har en liten skuff. Og i skuffen så har jeg en liten sånn låda, som heter på svensk. Og oppi der har jeg en liten bok, og den kan man låse opp. Og der har jeg skrevet noen hemmeligheter, men det er bare for meg. Så det er sånne ting hun fortsatt kan drive med. Det er helt sant. Litt sånn Harry Potter-aktig. Hun er veldig glad i Harry Potter. Og. I taket så har hun funnet ut at vi har et mørkeloft som bare jeg vet om. Så da har hun gå opp trappa innerst, inn i liksom tar vekk en liten plate i veggen. Bak der har hun kanskje et lite skap. Så må hun ha en kode for å lukke opp inni der, har hun en liten boks, oppe i boksen har hun en liten bok, og den må hun ha en nøkkel til. Og den nøkkelen den ligger inn i munnen på en bamse, men den vet ingen hvor det er. Det er sånn Kristine. Men de hemmelighetene, de
tør jo noe å dele med andre. Det hadde ikke jeg tørt. Hun velger bare ikke å gjøre det. Det bare... Så du bærer på hemmeligheter du ikke tør å dele med noen? Der er jeg liksom litt uenig. Litt uenig. Ja. Litt enig? Så det en litt av hemmelighet her. Men det synes jeg bra, det liker jeg. Du legger ofte tingene dine på et sted du ikke kan huske hvor. Ja, jeg føler at hun gjør det. Nei, tingene, fordi hun er nok litt som meg, at vi er litt sånn opptatt av tingene våre, liksom. Mm. At det litt sånn, hun kjøper seg en ny veske, og det en veldig sånn, jeg har kjøpt meg en ny veske, jeg veldig stolt av den. Mm. Det ikke sånn som bare kjøper ting, liksom. Så ting forsvinner jo ikke, men hun litt rotete. Ja. Eller surrete, hun ikke skitten. jeg skjønner forskjell. Ja, hun sånn samrette i seg. Ja. Men hun har liksom... Det bildet der, og så har den liksom... Den kunne litt... vært hårder om livet hadde gått litt annerledes. Men hårder føler jeg at den tar vare på sånn tenner og hår og sånt. Ja, jeg har faktisk visdomstennene mine på barnerommet mitt. Du gjør tingene på steder du ikke kan huske hvor. Litt uenig. Litt uenig. Mm. Ja da! Ja! Og nå er det lenge siden jeg har lenge siden jeg hadde... klart. Det startet bra. Mange år siden du. Begynner å bli en stund siden. Du mener det mer givende å være likt av andre enn å være mektig. Jeg vet ikke om hun av sånn adelsslekt eller noe sånt, men hun har en sånn go-to og vil være sånn baronesse-aktig når vi skal improvisere og sånn. Men jeg tror nok at hun synes det mer givende å være likt av andre enn å være mektig. Fordi at det, hvis hun synes det mer givende å være mektig, så er det litt sånn over i Trump-land, føler jeg. Så du mener det mer givende å være likt av andre, så det tror jeg der er jo helt enig. Ja, men det tror jeg kanskje jeg svarte. Ja da! Ja. Karoline, den plakaten din, ja. Hva er det? Ja, be nice. Det høres ut som at du fremstiller som at det er en glossy plakat. Jeg så på meg Scheidar, home, løkkeskrift og motiverende quotes på siden. Nei, det er en sånn plakat som egentlig er et sånt kjøkkenhankle som en kunstner har lagd, der det står be nice, og så er det en regnbue på den. Men så er jeg satt i en ramme, da, så jeg har den på rommet mitt. Så du har et kjøkkenhankle på rommet ditt? Ja, det er grunnen bedre enn grunnen, men ja, det står be nice, så det er en fin message. Ja, det er en kjempebra budskap. Ja. Er det noe du reagerte på som andre sa om dere? Jeg synes det var veldig korrekt det at du sa at jeg har en sånn indre baronesse. Det var veldig viktig. Fordi jeg kan være veldig sånn. Ja. Hvis du bulker en bil noen gang, ja, det var det! Vil du si fra? Jeg, jeg har så respekt for trafikk. Ja, det er sant, det er jo helt feil! Jeg kunne aldri noensinne kjørt fra en bil som hadde bulket. Det hadde jeg aldri turt. Faren hennes jobbet som trafikklærer. Ja. Så jeg er virkelig trafikklærer. Sånn, trafikklærer, hører du baronessen som prater. Skal vi se hvem som har svart mest rett da? Kan jeg gjette hvem som har svart mest rett? Ja. Du og jeg styrer det showet. Jeg gjetter at det, Kristian, fordi at du er så flink! Karoline, du hadde 4 av 15 riktige. Åh, shit, det er ikke så mange. Nei. Men du var veldig nære med deg, da. Det er ingen rett! To beste venner på tur. Og Kristian har også 4 av 15 rett! Det var jo skikkelig bra, da! Ja! Jeg trodde seriøst at du hadde sånn 12 rette. Da har vi ingen vinner. Vi har 2 vinnere. Gratulerer med seieren begge to. Takk. Og takk for at du så på denne videoen. Gå i kommentarfeltet og kommenter hvem du vil skal gjøre dette her sammen. Abonner på Simpel og trykk på den. Han er programlederen hvis noen lurer hvem han er. Han jobber. Det er ingen som vet hvem jeg er. Han har masse på. Det er hver gang. Ingen vet hvem jeg er. Dette er siste dere ser til meg. Ha det bra! Håvard! Jeg blir pervert igjen nå. Jeg ryker på huet ut nå.